Teknikk er jo noe vi ikke kommer utenom som trommeslagere. Det som er viktig for meg, eller som har vært viktig for meg bestandig, er å alltid tenke teknikk. Øving med et musikalsk mål. Det å øve teknikk for teknikkens skyld, det blir sjelden noe suksess, sånn musikalsk i lengden. Det første jeg er opptatt av når det gjelder teknikken min, er at jeg er avslappet og komfortabel. Og det starter med måten vi sitter på, rett og slett. Vi finner veldig lett en god posisjon, eller positur, heter det vist, ved å bare la armer og hender henge ned og slappe av i skuldrene. Ned med skuldrene er veldig viktig. Så løfter vi rett og slett bare hendene, plasserer de på padden i det tilfellet, eller skarptromma foran oss. Da har vi rett og slett utgangsposisjon for å spille. Og det vi trenger å gjøre da er jo bare å få stykken i hendene, så har vi rett og slett en veldig god positur.